Dette clickbait. Vi skal ikke slutte. Hei så folkens, og velkommen tilbake til en helt ny episode av Mr. Rogta. Dette her blir en veldig rask på video, hvorfor vi ikke har lagt ut de siste to ukene. Det er egentlig bare en liten forklaring på det. Fordi at jeg får kommentarer på både skolen, på Facebook, på YouTube, på sosiale medier, masse ting. Bare, Mons, har du sluttet? Seba, har du sluttet? Hvor har blitt av alle vlogsa og videoene? Relax. Vi har bare tatt en liten pause. Vi måtte bare ha en liten pause etter nyttårsaften, fordi at det ble veldig, vi var veldig sliten etter julekalenderen, og jobbet veldig hardt, og trengte bare en liten break-off, som det kalles. Frem i morgen så starter vi sånn planene våre er. Det kommer en vlogg i morgen, det kommer en vlogg på tirsdag, mest kanskje på onsdag også. Og så har jeg fått meg nytt kamera. Jeg har ikke det her nå, for at jeg har ikke fått annen fyren enda. Men det er et Nikon D700, så endelig kan jeg få vlogga med det. Åh, yes, det er så digg. Men i morgen så starter vi på nytt, kan man si. Med nye, helt fra sketch, helt fra bånd. Ikke fra bånd, men vi starter med 2017 da. Så det her blir rett og slett starten på 2017. Vet du hva? Da kjører vi på. Ok, jeg kan bare fortelle hvor mye vi vant på flakslodda fra julekalenderen. Og der vant vi altså 300 kroner. Så vi hadde vunnet opp halvparten av det vi trengte, så det var ikke det så mye vi håpet på, men det er greit. Så yes, jeg håper dere følger med på kanalen, del kanalen videre, og vi håper dette blir et skikkelig, skikkelig knallår. Vi kommer til å vlogge mye mer, mye mer morsomme, vi kommer til mye mer morsomme aktiviteter i helgen og sånn. Kanskje allerede helga som kommer nå, så stikker vi altså til et sted der det er masse snø og skal kjøre. Så jeg gleder meg helt så sinnssykt. Og så skal vi, nå skal jeg fortelle litt om ukeplanen som kommer til å komme. Det starter ikke med en uke, starter ikke rett på med denne uka her. Vi må innrede litt forskjellige ting, men etter hvert, i hvert fall på mandager, så skal vi prøve å få tak i hovedvideo. I morgen blir det bare en vlogg da, siden vi starter litt sånn slowly. Men på mandager så blir det hovedvideoer. På tirsdag blir det vlogs, på onsdag blir det vlogs, og på torsdag blir det vlogs. Tre vlogs i uka, tre dager etter hverandre. På fredag så holder vi bare fremdeles på med fredagschallenge. Men vi skal gjøre en liten vri på den fredagschallengen. Vi skal gjøre en liten vri på den fredagschallengen. Fordi at det blir til et talkshow. Et talkshow som vi kommer til å innrede i kontoret vårt, som vi kommer til å bruke mye mer. Det har vi ikke fått gjort enda. Vi venter på støtte fra FIFON. Vi håper i hvert fall vi får det. Og jeg gleder oss veldig til å se hvordan dette året kommer til å bli. Så i hvert fall, mandag hovedvideo, tirsdag vlogg, onsdag vlogg, torsdag vlogg, fredag talkshow, så lenge bare vanlig challenge fredag, mandag random video, nei, lørdag random video, og søndag kanskje en video, og det blir også random. Så i hvert fall, jeg håper dere følger med på kanalen. Vi har ikke sluttet, for dem som tror det. Vi startet, vi tok bare en liten pause, så nå er vi veldig motivert. Åh, jeg gleder meg så sinnssykt. Så yes, da snakkes vi i neste episode. Peace out!